Takk for det, president. Vi har hele tiden vært opptatt, og det tror jeg gjelder alle fleste her, om å styrke fergedriften. Gjennom anbudet på riksveifergen er både kapasitet og frekvens forbedret, og det legges opp til 20-minuttsavganger på riksveinettet. I tillegg stilles det tydelige krav i anbudsprosessene om lav- og nullutslippsteknologi, noe som bidrar til en elektrifisering av fergen. Men store deler av fergesambandene er jo fylkeskommunens ansvar og skal håndteres innenfor de økonomiske rammen som fylket har til rådighet. Det er kriterier i inntektssystemet som skal bidra til at midler fordeles mest mulig objektivt mellom fylka. En kostnadsøkning i fergedriften vil bety at fergefylka får en større andel av rammetilskuddet, president. I tillegg så ser vi at det er en del ekstra kostnader i overgangen til nullutslippsferge. Derfor er det bevilget 150 millioner ekstra i revidert budsjett for 2020, inneværende år, og ytterligere 100 millioner i budsjettet for 2021, i tillegg til det som fylket mottar over rammetilskuddet. Samtidig er det innvilget tilskudd på 896 millioner kroner i perioden 2015-2019 fra Enova, president, til dette formålet. Det har altså blitt tilført betydelige ekstra midler for å legge opp til å legge til rette for omstilling til nullutslipp i fergesektoren, også for fylkeskommunene. Det faktum at nærmere en tredjedel av landets ferge vil ha installert batteri i løpet av 2022, viser at de fleste fylker følger opp dette på en god måte, president. Enkelte fylkeskommuner har valgt å øke fergetakstene betydelig. Det er etter min mening en dårlig strategi, og jeg er usikker på om det vil gi økte inntekter for fylkeskommunen. Høyere priser øker kostnadene for pendler og næringsliv, og vil sannsynligvis bety at færre reiser, og dermed er det et spørsmål om totalinntekten heller kan gå ned enn øke, president. Senterpartiet ønsker å innføre en maksimalsats. Det er fristende, president, å ta Senterpartiet på ordet og bidra til at Senterpartiet sine folkevalgte i fylkeskommunene ikke øker priserne ytterligere. Vi har likevel valgt å holde fast på den prinsipielle tilnærmingen til dette, og nemlig at politikeren i fylkeskommunen bør ha den handlefriheten innenfor de økonomiske rammen de er tildelt, og at det er viktig for det lokale selvstyret. Autopassordningen for ferge er basert på innbetaling av betydelige forskuddsbeløp. For en personbil er dette beløpet på 3600 kroner. Det kan være krevende likviditetsmessig for en pendler, særlig den med den laveste inntekten, og bidra til at enkelte faller utenfor rabattordningene. Samtidig også betydelige forskuddsbeløp for næringslivet og de øvrige takstgruppen. Regjeringspartiet og Fremskrittspartiet fremmer derfor et forslag om å gå gjennom forskuddsbeløpet for alle takstgrupper, ikke bare for personbiler. Vi vil derfor ikke stemme for forslaget fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet, men regner med at dette er et arbeid som regjeringen kan gjøre raskt og komme tilbake igjen til Stortinget, slik at vi kan få en helhetlig vurdering av denne problemstillingen, president.